bukta, dra. Click and drag. Så slapp du, och så drar du igen. Det var så galt för Island. Ja. Alltså vi ska spela mot vinnarna av den kampen här, så vi vinner. Nej, men vi ska spela på stream efter det här, så... Hej folkens! Flames och Nico checkar in. Och vi har Diamond Dogs DLC boys. Jag lagar matcher då. Det är 2, 3, 4. Det blir fyra värsta gånger. Ja, vi ser här. Double kill! Double kill! Limited be den. Nej, men double kill. Tunic overlever. Han overlevde? Jeg synes jeg så begge fløy ut. Tunic fløy ut, men han overlevde. Andy reversa fokusen der, men whiffa på grunn av det. Nå er Andy faktisk en litt utrolig Ryu da. Han er ekstremt teknisk i spillet sitt. Men, det må være på Ryu. Ja, Ryu er jo... Altså det er jo det som er diskutert, er Ryu den beste karakteren i spillet? Han er den beste hvis du kan spille han. Det er det, altså det er en men, karakter som men, gir, som er høy reward for teknisk spill. Men det er jo liksom folk sa, han er ja. Den beste, men han er utrolig vanskelig. At det spørs hvor god spiller han er. Ja. Der drepte Cloud både Lucina og Ryu. Fordi... Nu har vi ju Bayonetta då. Ja. Hon var egentligen faktiskt av Ryu, bara att hon var lättare. Mm. För att hon var den bästa, men Ryu var den delen där hon är vansklig. Så därför han är liksom, han är inte helt uppe, för det är inte resultat. Ja, det är ju det alltså. Du har fortsatt alltså Sheik som är på det lättare alternativet alltså. Zero, han la ju ett video igår då. Ja, den är så alltså. Ja. Ryu är en otroligt god karaktär. Och så drept man som tidlig i hög procent. Ja. Men det er jo det der at, ja. Han er medium weight, han slår hardt, og han er faktisk veldig rask hvis du utenfor deg skikkelig. Kunne godt vært den beste hvis folk visste hvor man spilte Ryu. Og det er jo kanskje altså sånn som han, fully charged shield break, han shield breaker. Poke. Og, hva skjønte han, det er... Og der. Lucina ferdig, ta Lucina stopp. Ja, Lucina tar stopp. Ta stopp. Og... Det var sånn Cloud til upsmashen til Toon Link der. Jeg tror det var veldig stygg upsmashen denne gangen, fordi Toon Link... Spammer jo, og jeg sovner jo på det meste, liksom. Ja. Så den var egentlig grei. Og... Toon Link klarer jo å gjøre skade på de lille prosentene han har igjen, antagelig. Der! Forward tilstand! Toon Link overlevde den der stegen, men der! Ser fra Ryu der. Og nå er Gray alene på ganske høy prosent, men alle er på høy prosent. Klarer han å få ut en av dem? De prøver på en teamkombo da. Ja. Men... Det er ganske sånn simpelt egentlig, kasten mot meg så Aerial er. Men der! Fokus til Shoryuken! Det... Ja. Diamond Dogs. Nu är det liksom inte första gamet. Men de näs ju ändå också. Det är vi ska få lite chat här. Det här sker på Ungdomens hus på Laksevåg. Herman Gransvei 6, hvis du har lyst til å få med en gang. Ja, Herman Gransvei 6. Ta bussen til Gabriel Tischenbølsvei. Vi har Smash annenhver uke helt til sommeren. Ja. Både fredag og lørdag annenhver uke. Ellers så er det arrangementer hver lørdag. Ja. Med andre ting. Nå bytter vi på det av og til når det er melee, når det er Smash 4 da. Nå blir det sannsynligvis melee på lørdag og Smash 4 på fredag neste gang. Du skal jo også være Gameberry på Bergen da. Ja, det var jo en gang. Ja. Det var interessant event. Hva mener du? De hadde ikke oppdatert setup. Så endte opp med at jeg sprang hjem fra biblioteket, hentet Wii U-en min og tilbake på under 15 minutter. Da må vi sørge for å oppdatere setupen. Ja, jeg tror bare jeg tar med mitt... Nei, jeg tror jeg tar med mitt.
Det er ikke greit. Jeg vil ikke risikere pre-patch Bayonetta og Diddy Kong Maske. Ja, det var faktisk da jeg fikk prøvd pre-patch Diddy for aller første gang. Det var en stagebike av Sora. Og en nice backer. Backer? Nice backer. Slice. Ja. Jeg tror ikke du så den videoen fra Alpharad med Xander Mobus. Ja. Så Xander Mobus er jo han som, for de som ikke vet det, Xander Mobus er stemmen til kommentatoren i Smash. Kommentatoren i Smash. Han som roper ut navnene og alt det der. Og slutten av videoen, ja, så fikk han et sånt forslag fra Twitter. Ja, hva vil dere at Xander Mobus skal si? Så et av forslagene var nice back air. Da leste vi sånn litt feil, og så var det sånn, not back air. Så, not back air. Back air er ikke lov. Ja, nå drepte jo han... Og sorry, det var dårlig trade, for der overlevde... Overlevde Grey. Nå spiller jo Grey også main sin Marth i stedet for, da. Ja, han var Lucina i sted. Han spiller bare Fire Emblem-karakterer denne til, og Cloud. Ja. Så... Tror det var med en sånn svære bruker, da. Det er jo igjen litt, altså... Når du snakker om... Altså, reward for å spille rett. Så er jo der i... Altså... Marth er jo en karakter hvor du må... Du må space mye bedre enn Lucina. Men klarer du å gjøre det, så får du mye mer ut av det. Du får mye mer ut av det, men det er derfor folk spiller Marth litt mer defensivt enn Lucina. Ja. Lucina, da går det helt i og aggressivt. Mm. Ellers så er det jo ganske lik. Og counteren der. Jeg trodde Sjuk klarte å holde igjen angrepet sitt lenge nok, men... Nå har han ikke startet litt opp med Grey da. Bruker counteren sin litt for mye. Det altså, mulig. Det var lett å baita han, sier man. Og der tror jeg Sora ville ha en stagespike med sidebeen sin, men det må Sora ikke. Drept, nå Sora har drept Andy litt par ganger, da. Ja. Men han overlever godt selv. Får en liten hit med upbeen der. Og går og chaser. Det har Sora sagt, han føler at han er muligens litt for overaggressiv med Cloud offstage noen ganger. Men det ser ut som han klarer å holde seg relativt greit. Whiffa sidebeen der. Åh, der døde Marth. Og der døde Toon Link. Og det er game. Det er men er det her best av tre eller best av fem? Det er best av tre. Best av fem. Ok, vi fortsetter. Jeg fortsetter. Men det betyr at vårt neste blir best av fem også. Ja, det betyr. Best av fem boys. Vi kommenterer jo helt i denne ferien, så... Japp. Skal vi se her. De er lenge på character screen her. Ja. Nei. Til bane og characters, men... Fan Destination igjen. Back to FD. Like ikke Fan Destination for Mark, for helt annet. Nei. Skal vi se. Sora går rett inn med down-airen til Cloud. Jeg synes, for helt ærlig, jeg synes ikke Final Destination var så lurt valg. Fordi, det er kanskje litt bra for Toon Link, men du vet for eksempel Ryu sin kombo da. Mm. De matcher så bra på platforms, liksom. Ja, de blir litt sånn unabrupted på Final Destination. Ja. Og så Mark. Der! Gjør det veldig bra Switch med... Switch på Tekken blir punishet med en grab. Og prøver å komme høyt. Åh, oh, får inn fokus! Åh, Shoryuken! Nei... En... signature... sjuk... combo. Mange... casualties... forårsaket av den komboen der. Få inn en bra downsmash der, Cloud. Vi kan... Vet du, det er jo syvta crewbat, sant? Vi kan gjøre det, vi får ta det i to stocks. Men... Det er kjedelig. Crewbat med to stocks til kokka. Vi kan. Ja, det blir kjedelig. Altså, selv i... Der de vanligvis kjører to stocks på turnering, kjører de tre stocks på crewbat, så... Skal vi se. Prøv å se med shieldbreak der. Blir ikke punishet for det. Og nice air dodge av Sora der, kommer tilbake på stage, men Toon Link er der.
Åh, oh, nice tech! Men oh! Vi neser! Oh! Oh! Kommer rett tilbake og dreper Marth, da. Nå dreper vi jo de masse. Sora ble nok neppe glad for Polyphusel der. Skjold pressure her av Grave mot, mot Sora. Og oppi for godeste Toon Link. Nå tror jeg ikke at Ryu var så bra valg i team med Cloud, da, fordi Ryu sine froze. Det matcher så bra med Cloud, for de går ikke så bra egentlig. Og samtidig de er begge litt mer sånn heavily on-stage karakterer, ja, på en måte. Men nå spiller jo begge til mainstage siden, da. Ja. Men ikke Sora, ja, men Sora har jo... Sora mener jo også Cloud. Så. Ja. Og jeg vil tro altså, i Teams vil han... Oh! Triple kill av Sora og en taunt. Og en taunt. Det fortjener han. Fordi at jeg går i sted. Ja. Og Lunesu. Lunesu går litt defensivt, men henger litt for mye på ledgen. Ja. Defensivt. Og det er en uphill struggle for han, det er det. Det han burde gjøre er å få Cloud og Ryu på samme sted, da. Sånn ja. At... Det er ikke lurt å stå i midten. Det er aldri lurt å stå i midten av to karakterer. Prøv å spike han der, og han bare gir seg. Enten det eller så mister han hoppet sitt uten å vite det. Og... Sette går til... Godeste Diamond Dogs. Dogs. Andy og Sora. Sjukudess, Sora. Sjukudess.